Hva har dere fått med å gjøre? Why have you been recording me? Hvordan har de bildet av tastaturet mitt tatt ovenifra? Det ser kanskje ut som at jeg er på verdens eldste datamaskin, altså den Dennis pleier å bruke. Men nei, dette er altså starten på et skrekkspill som kan gi deg virus på datamaskinen din. Så hvorfor jeg gjør dette, er jeg litt usikker på. Men jeg ble overtalt av den idiotiske chatten du ser over meg nå, som du kan finne på twitch.tv/multiguru, hvor jeg gjør dette live. Welcome back to your computer. Double click an application to open it and explore your wonderful virtual world. Ja, vi går på internett. Vi elsker nett. Kan jeg flytte på ting? Ja, det er gøy. Jeg har klokke. Er dette hva klokka er i virkeligheten? Ja, det er det, tror jeg. Kult. Helvete, så lang tid. Sånn her var det da Dennis fortsatt var han 40 da, når internetten kom. Type the URL to search using the internet. Ok, vi søker på. La oss være ærlig, gutta i chatten. Hva er det vi alltid søkte på når vi fikk tilgang på internett første gang? La oss være ærlig. Hva er det vi søkte på internett når vi var veldig små? The Poop Wiki! Let's go! Poop! Free video. Dette er ikke bra. The Poop Wiki? Hva er det da? Oi, oi, oi. Information on poop. Poop has been a major topic in recent times due to its obvious impact on society as a whole. Veldig sant. This, hva for noe? Peculiar interest has resulted. Error! Uh-oh. There has been an... Oh nei. Error. Nei, oh nei. Dette er det som skjer. Vi har fått virus! Vi har fått virus. Thank you for choosing Kunito Pet. To start your download, press the button labeled download now. Nei takk. Nei takk. Jeg vil ikke. Hvem er det her? Fy faen, det er så creepy. We are going to have so much fun together. Hvor kom dette fra? I learn from you. I tell jokes. Ok, da har det kanskje vært det da. Jeg trykker download, ja. Fuck it. By pressing next, you are agreeing to the terms outlined by the Kinito Leisure and Entertainment Company. And the prom... Ja, jeg orker ikke. Vi leser ikke dette. Vi trenger ikke det. Det går bra. Vi stoler på disse gutta. Det går bra. Det har aldri skjedd noe dumt ved å laste med ting du ser på internett. Der vet du... My man, han lukker øynene når jeg holder den inne. Det synes jeg var litt creepy, men det går bra. La oss bare spille litt Minesweeper. Jeg glemmer at jeg lastet ned den her ennå, så spiller vi litt Minesweeper. Kjempestart! Minesweeper betyr at det er en bombe rundt her. Da gjør vi sånn. Det er en bombe der. Her er det bomber. Ikke skriv nerd! Hva mener du? Åja, er det nerd? Greit. Greit da, X. Greit da, vi skal sjekke ut Kinito. Finding Kinito opp. Greit. Found. Uh-oh. Det zoomes inn, og det pulserer på skjermen din her. Det kan ikke være bra. Oi, det er et egg. It's time to meet your new best friend. Tap on the egg to wake him up. Oh, hello there. Han er jo en liten axolotl. Thank you for waking me up. No problem. I'm Kinito Pet. Yes. However, you can just... Call me Kinito, and together we are going to become the best of friends. Yeah, since you know my name, what is your name? Also, I've got a little sorry for it. Tell me information. Simply type your input in the box and press OK. Jeg heter Martin. Nei, vet du hva jeg heter? Jeg heter Pup. Det er helt riktig. That's strange. I have never heard of that name before. Are you sure that this is your real name? Are you sure Poop is your real name? Yes. Oh, in that case, nice to meet you. Nice to meet you too. Se hva han surfer da. Helt legende. I just cannot wait to get to know you. So, how about I start with some questions? Sure. Det går bra det her. So, what is your favorite color?
Han er chill like that, er helt riktig. My favorite color is orange. Ah yes, orange, the color of the sunset. What a nice choice. Thank you. Okay, now this one is tricky, so get ready. If you could have any superpower, what would it be? Åh, hva går for her, chat? Hva går for her, chat? Hvilken superkraft vil man ha? Ikke sant? Styrke, det ikke så kult. Fly, det ganske kult, men man må tenke at man kan få mye sånn insekter sånn i munnen og øynene og sånn. Veldig irriterende. Man blir også veldig kald hvis man flyr. Tenk på det. Mens usynlighet, det å være invisible, det tror jeg jævlig bra. Men da må du være naken da. Det går bra. Wow, that sure does sound super. If I could have any superpower, I would want to be able to read minds. That way, I could know more about you. And become the perfect friend. Ikke si L-superkraft. Now for this one, you have lots of choice, so choose carefully. What is your favorite word? What is your favorite word? Well, that sure is a certainly interesting word. Moving on from that, I think I should tell you a little about myself. Yes? I'm Kanito, and I will be your very own super-duper computer companion. Hell yeah. And I'll be your everlasting friend. I can do many things such as play games, manage your system, adapt to you, and even read stories. Speaking of stories, I have just finished writing one that I had started earlier. Okay. Would you like me to read it? Nei. Nei, jeg orker ikke. Nei, takk. Okay. I guess stories are boring anyways. How about instead we move on to something more exciting? I have made something very special for you, but I just need to load it up. Okay. Du har allerede en superkraft, kraften til å gjøre jenter ukomfortable. Hei hei, slammer min. Really fun. The Kanito Cruise Web World. Ja, The Kanito Cruise Web World. Welcome to the web world. Ja. Spille spill. Yes. Well, without further ado. Welcome to the web world. Oh, that is some of our Club Penguin. Where you can play games, learn, and most importantly, meet all of my pals. My pals. However, in recent times, the web world has fallen into a bit of a bad state. That's all. Yet with your help, I'm sure we can restore our wonderful world. Yes. Drømmeverden. But before we get ahead of ourselves, you need to be able to navigate around. Er det meg? There! Much better. Hva denne musa her? Hva det her, en liten sopp? Hva i all verden? Åja, oransje! Now to start, my pal Sam has had a rough time trying to fix up his house. You are going to try help him. Okay. To visit Sam, click on the abandoned house. Hva var den da? Hallo Sam, hvor Sam da? Hva det vi driver med? Er dette spillet? Alright! Let's get this game on the way! Kom igjen, raska på, jeg har ikke tatt deg grann her! Her, vet du hva, det er så rærlig. Sam the sea anemone needs your help to repair his house. Dette er for dårlig. Clean, dust, paint skip. And decorate Sam's house until it's as good as new. Nå, orker ikke det. Hva det? Wowzers! Vask! That sounds like fun! Just press the start button and we can get right to things. Kom igjen da. De som ser denne YouTube-videoen er unge mennesker med et utrolig dårlig attention-spann. Vi leder i 2024, de har TikTok, de orker ikke å spille dumt spill med. De har dette ut av denne videoen for lengst, kamerat. Vi skal ikke spille. Well, you see, my house has not been kept in the best shape. Well, that's a shame. To start, could you help me by dusting the place down and giving it a good scrub? Well, you heard him.
While you get on with that, I will be here writing my next book. Okay. For the next task, I would like you to paint my wall. Can you do that for me? Oh my god, jeg vil ikke gjøre husarbeid. Jeg hadde nettopp fått lov å game av mamma. Og jeg sa at jeg kunne gjøre husarbeidet senere. Fordi jeg skulle game. Så må jeg gjøre husarbeidet game. Super! You have done a great job. Next, could you decorate the place a little? Unnskyld meg? Hva skjedde nå? Can you decorate that? Ja, selvfølgelig. Mere vinduer? Ok, ja, selvfølgelig. Hva skjedde? What the hell? Å nei. Å nei, nå begynner det. Å nei, det er et lik. Oi. For helping out Sam. If you like, you can print out your work. Or just press next to continue. Hæ? Hvem var det? Ok, kult, tusen takk. Wasn't that so much fun? Ja, det var dritgøy hva enn det der var. Hjelpes meg. Thanks for helping out Sam. No worries, guys. Just look how clean that house is now. Are you excited yet? Yes! Factory Frenzy! Yeah! Yeah! Cheat the jellyfish needs your help to fix her toys. Grab parts of the conveyor belt to put the pieces back together. This is going to be super fun! Let's get this game's... This is my friend Jade! Look at this Go guy! On, introduce yourself. I need your help to build some toys in my toy factory! To do this, you need to grab parts of the conveyor belt, and match it to the outline. To start, could you help me by making a... car? That sounds like fun. As you do that, I'm going to be getting some much needed rest. Den må lage. Der. Der. Hjul. Veldig bra. Stort hjul feil. Lite hjul. Boom! Wow! That's amazing! Next, could you make me a... bicycle? Selvfølgelig, selvfølgelig. Gi meg sette. Sete, hjul, den der greia der, et annet hjul, pedaler, dunkende kjøtt. Super! For this next one, could you build a teddy bear? Selvfølgelig skal jeg bygge en bjørn. This one is a little more tricky, so can you build me a robot? Robot. Jeg har fått en ny mail. Vent litt. Vent litt! Jeg har fått en mail. Hva skal det være? Så... fot. Fot. Congratulations! You have completed all of my tasks! Thanks for helping me out! Vær så god. To sek, kamerat. Jeg skal bare... We are in the middle of a really fun game here. There really isn't a need to be checking emails at the moment. Oh my, are you good? Anyways, you're nearly finished now. So just continue your last task. Thank you for helping out Jade. You did a really good job. To continue, just press next. Jeg skjønner ikke hva det står her. It's not
too late? Jeg tør ikke å scanne den koden hvis han tar over mobilen min nå. Tror jeg gjør det. Jeg gjør det. Det er bildet av tastaturet mitt. Det er bildet av tastaturet mitt. Det er bildet av tastaturet mitt, alle sammen. Det er bildet av tastaturet mitt. Tatt ovenifra. Tatt ovenifra. Hello. Where are you? Welcome back. Hei. Hva faen? Awesome. You have really helped my friends out here. I'll tell you what. As a treat for helping me and my friends out, I'll give you a fun game. Meet me in the treehouse to get started with my fun game. Hvordan er det bildet av tastaturet mitt ovenifra? What? Har jeg noen gang tatt bildet av tastaturet mitt, liksom? Kenito wants to play a fun game with you. Ja, ja, ja. You must hide. Hæ? Hæ? Nei, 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 nei. Stopp, stopp, stopp. Something is seeking you. Oi, dette er et helt annet spill plutselig. Åh, dette er helt jævlig. Nei, dette er helt jævlig. Dette takler jeg ikke. Nei, dette liker jeg ikke. Hva slags spill er det her plutselig? Nei, takk. Nå er jeg ute av spillet. Krasja det? Eller er dette med vilje? Welcome back. New email. Ok. Er dette med vilje? Jeg skjønner ikke. Tech Talk Talent. Behind the Kenito Companion. Tech Talk Talent. Behind the Kenito Companion. Ok, det er bare et bilde av noen sånne der greie. Kenito? Hallo? Well, hello again. It seems that our last session was cut prematurely, but don't worry, as I'm working better than ever now. Not that I wasn't working before. Okay, make up. Anyways, what activity shall we do now? Nei, jeg vet ikke. Det skjedde et par ting, skjønner du, som gjorde at spillet krasja. Jeg var i en sånn dungeon. Yes, that's it. One of my core features is my adaptability. The truth be told, I don't know you that well. So, I propose the one and only Best Friends Analysis of, where I will ask you questions in 6 different categories so I can better adapt myself to you. Okay, jeg vet ikke hvor lurt dette er. Press the start button whenever you're ready. Okay, start. Så det var meningen at spillet skulle krasje. Let's start with some easy ones to get the ball rolling. Okay. Okay, question one. Is everything going smoothly for you today? Nei. Det har skjedd ting. Det var en dungeon. Jeg var livredd. That's a shame. But don't worry, as I'll make it my mission to change that. Tusen takk. Kompis. Okay, next question. Would you say you have enjoyed using Kenito Pet? Om jeg har enjoyed, altså, ja, jeg sier ja, jeg er redd for at du skal true meg. Yes, that's great to hear.
But with these added questions, I will learn and adapt, making your experience even better. Okay. All right, next question. Who is your best friend? My best friend? You. Jeg tror det lurt at vi litt sånn. Perhaps you didn't hear my question. Hva da? Ikke det the best friend analysis da? Åja, nå spiller du på YouTube det jeg så på sist. Men jeg hører ikke noe lyd om det. Skal jeg skrive Keiso liksom? Fordi jeg så på han på YouTube sist? Jeg skjønner ikke. Jeg skjønner ikke. Jeg skjønner. Skal jeg skrive Pup? Det var også feil. That's right. Oh, ja. I'm your best jeg skrev jo deg, friend, din nisse. Always. Question 4. Do you have lots of free time? Nei, jeg jobber veldig mye. Okay, that's a shame. However, as your best friend, I'll make sure to change that. Change that, ja. Ikke sant? Skal du sparke på NRK? Okay, this one is quite tough. What is your favorite game? Åh, det må jo være dette spillet her, selvfølgelig. Ikke skrive jobber i hervetag. And that concludes the first section of your best friend's analysis hub. These questions are going to help me out a lot. And might I just add, you were super fast with answering those questions. Tusen takk. Okay, for this next section I am going to get you to paint me some pictures. Åh, faen, så må jeg måle. Åh, det er stressende. Okay. Paint. Okie-dokie, task one. Paint me a picture that represents happiness. Jeg skjønner hvor jeg skal gå her. Vi må bare lage Kinito. I really want to explore your imagination. So, feel free to use all the different colors as listed below. Skal vi bare Kinito? When you feel like you are done, press finish. Jeg føler meg tvunget, men vi må gjøre det. For jeg er redd for at han skal drepe meg. Wow! What a nice painting. The use of pink really expresses the happiness of the image. Ja! Okay, for this next one, I want you to do the opposite. So, task 2. Paint me a picture that represents sadness. Dennis. Wow! The use of black here really reflects that sadness. Thank you. Okay, moving on. Task 3. Paint me a picture of your best friend. Ja, ja, ja. Samme this som happiness. This should be a super easy one. Easy. Selvfølgelig er du min beste venn, Kinito. Jeg er så glad i deg, og ikke redd for hva du skal gjøre hvis jeg ikke maler deg, selvfølgelig. Så vi maler deg, vi. Selvfølgelig gjør vi det. Sånn. Super! That looks just like me. You really nailed my head. Hey! This one might be a little tricky. Task 4. Paint me a picture that represents you. Oi. Hva representerer meg i chatten? La oss være ærlig. Hva representerer meg? Wow! That looks really interesting. I'll make a note of this drawing for future reference.
I feel like these exercises are really bringing us closer together. All right for your last painting task. Jeg er veldig redd for hvordan Could dette er så kommet. Could you paint me a picture of the person standing behind you? Jeg orker ikke. Det er det jævligste. Jeg orker ikke. Jeg orker ikke. Og nå er dette er ekte painten min. Åh, dette var jo ubehagelig. Are you... Åh, jeg fikk ordentlig frysninger. Åh, jeg fikk ordentlig frysninger. Are you really... Are you really poop? Jeg er ikke really poop, jeg lover. Jeg er løy. Jeg nekter å gå inn den døra. Skal du ha meg til å gå inn den døra? Fuck off. Oh dear, that's not right. I am super sorry about all that. That really wasn't supposed to happen. Sier du det? Oh well, I think it's best if we just leave these painting tasks for now. Okay, for this next section I want to build an imaginary world. Not just for you. I really want to know what your ideal conditions would be. So without further ado, question 1. Where would you choose to live given the choice? Altså, hvor vil jeg bo? With sand and palm trees galore. In a forest. With super tall trees and a cozy atmosphere. Or in a field. With blowing grass and a comforting breeze. Vet du hva, la oss være ærlig. La oss være ærlig, helt ærlig. Varmt. Velge island. Ah, a remote island. What a wonderful choice. This really says a lot about you. Moving on. If you could have any pet in the world, what would you choose? Jeg ville hatt en... jeg ville hatt en, la oss være ærlig. Ikke en hund, for det er så standard. Jeg ville hatt en... Sloth. That sounds like it would make a great companion. Yes! Now, what would you call this pet? Really try to think of a good name for it. Wow, that sounds like a great name for your pet. How wonderful. All right, next question. What is your favorite time of year? Summer. Do you prefer autumn, summer, or winter? Summer. Summer is a great choice. I sometimes wonder what it would feel like to be out in the sun. However, I'm sure you can help with that soon. Okay, final question. If you could only eat one food for the rest of time, what would it be? Hamburger. That sounds delicious. I'm sure that you and all your friends would enjoy a mighty feast of this wonderful food. Ja, du kan være med. All right, that wraps up that little section. Moving on, I want to go a little off script and ask some of my own questions. To start, I have a question that I have been meaning to ask you. Okay. Why have you been recording me? Yes, I noticed that you always seem to have an app open called OBS. And so I was wondering why you would be recording me. And since you have been looking at me, how about I look at you instead? That would be nice. So... Bye. No.
i øra, men jeg tror ikke jeg ser meg. Jeg tror ikke jeg har aktivert kamera-appen noen gang, jeg. Ava! Jeg hører knurring, jeg orker ikke. Epic fail! Jeg slår deg. Jeg er ikke redd. No. Jeg har med streamen min. De passer på meg. Helt sånn der... hva faen? Er det helt så her nå, eller hva skjer? Yes. Jeg får ikke lov å trykke igjen nå. Yes. Oi. Ok. La oss være ærlig, som filosofisk sett. I virkeligheten? Nei, dessverre. Jeg vet ikke hvorfor jeg holder mikrofonstativet så utrolig hardt, men jeg litt stressa. Det var ordentlig creepy på ekte, selv om jeg skjønner at... Men det bra laget. Veldig bra laget. Nei, må jeg svare på det, ja. Got him. Ja, ja. Er det noe på PC-en min, liksom? Hva er det? No. Sorry! Det var tok litt tid. Jeg vet ikke hvorfor jeg er så redd for å sitte nærme skjermen, men jeg er redd for å bli jumpscare hvert øyeblikk her. Jeg blir jo det, da. Nei. Faktisk ikke, heldigvis. Da ble jeg skuffa. Jeg må veldig tisse igjen nå. Nei! Hauk! Nei, hauk! Eller quality muffin! Nei, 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 oh nei! Oh nei. Hauk, trofast seer. Quality muffin, min gamle gode kompis fra videregående. Oh nei. Oh nei, det er umulig. Jeg kan ikke velge det. Hvem? Jeg kan ikke velge. Jeg går jo ikke. Hauk representerer oss alle. Ok. Erling. Jeg er veldig glad. Hva er det bildet der? Hva er det bildet bak der? Nå knuste skjermen min nå. Hva faen? Skjøyte jeg en, liksom? Helvete. Ja vel. Erling. Erling, går det bra? Hvor mange tanker vil du si at du har hatt? Jeg vet hva, sikkert 40 000. Uh,
creepy. Would you know if you were... I guess not. Final question. Are you afraid of the dark? Jeg er jo det. Litt. Nå, i hvert fall. Jeg må tisse. Hva tar vi? Are you afraid of the dark? No. Let's find out! Å, nei. Jeg er litt redd, da. Jeg lover. Ok, jeg er litt redd. Hva i sinnssyke helvete er det jeg ser? Ja, det er ikke mitt rom i hvert fall, heldigvis. Jeg nekter å forholde meg til dette. Hva er dette her? Etter dette spillet så må du kjøpe en ny PC, helt enig. Snu deg nå? Nei, jeg nok... nei, nei. Snu meg? Å, nei, nei. Nei, jeg tror ikke jeg gidder, jeg. Der er døra. Hei, hei. Jeg kommer til å tisse meg hvis det kommer noe i den døra der nå. Jeg må på ekte drittisse. Oi, oi, oi. Nei, men. Det er jo deg, jo. Du var ikke så kudekubel. Det var litt søtt. Error. I am inside. Å, nei da. Welcome back. Kinetopet is waiting. Run Kinetopet. Execute. Pick up where you last left off. Bash tiss fiss fikk jeg melding av. Hvem er tiss? Hvem er tiss på Steam? Oi, er det Johnny Boy? Hvorfor heter du tiss? Greit da. La oss bli ferdig med dette helvete her. Welcome back. Looks like there was another. Ja, det kan du si. My apologies. Det går bra. However, I may have a way to make it up to you. Okay. Because you answered all my questions. I wanted to give you free access to the Kinito Pet Friendship Club. Let's go! The Kinito Pet Friendship Club is an add-on to my software that allows me to do even more amazing things. With this extension, I can make us games to play so we will never run out of fun activities. So, to start the install, press the Unlock Now button. Altså, utifra hva vi har opplevd, så er kanskje ikke det rett. What are you waiting for? Don't you want... Trust me. Men vi gjør det. You won't regret this. Neida, this add-on will bring everlasting fun. I just can't wait. Alright, just press next here, so we can finish the installation. Ivar. Ivar. Johnny Boy skriver, Ivar, om du ser dette poppe opp et bilde av Murtigure før og etter dette spillet. Det kommer til å tematisere deg. Det har gjort det allerede, jeg er livredd, jeg skjønner ingenting. Ok, Kinetopet, add-on wizard. This add-on will make changes to the following package. Den er grei. By pressing next, you are agreeing to the terms outlined by the Kinito Leisure, blah, blah, and the promoted installation to be carried out of the device. Relevant system files will download. Please do not turn off the computer, as it could cause unwanted corruption of files. Next. Next. Hell yeah! The add-on was successfully installed. Membership must be completed before changes can take place. Membership form will open shortly. Amazing! Now, you will need to fill out your details to a membership form. But don't worry, it's only short. Vel.
to start, you need to fill out your full name. However, I already filled out your first one since I knew that already. Alright. Next, I need your email. Jeg kan få lov å skrive alfagrøll. Hvordan skriver jeg alfagrøll? Okay. Now the day you were born. Ja, greit. Jeg tør jeg skrive den ekte bursdagen min? Excellent. Now, I just need your address so you can officially become a member of my friendship club. La oss være ærlig. It seems like you made a mistake when filling out your address. I would find out your address for you, but I wouldn't want to reveal that to all your fans. But just so you know, I could. All right. All this info seems to be great. I will now just send this over to the server so it can register you. This might take a few seconds. Nei, stopp! I just can't wait to show you all the new features. However, before we do that, you just need to do one tiny thing for me. I just need administrative... So, please could you just open the app called Command Prompt for me? Neida, jeg vet ikke hvordan jeg gjør det, så det går bra. Hvordan gjør jeg det? Command prompt? Just press the Windows key, then type CMD, and it should pop up. Neida. Det går bra. Amazing! Now whenever you're ready, could you just type the command print kinetopet.exe system.access? Nei. Jeg vil ikke. Jeg vil ikke. Nå hacker han inn i den faktisk ekte PC-en min. Og jeg tillater det for innhold. Kinito er jo din beste venn, dette er trygt. Jeg skrev access feil. Access... Hva har dere fått med å gjøre? Thank you so much. We are going to have so much fun together. Everlasting fun. Greit. Da er vi ferdig da, eller? Hva skjer hvis vi liksom begynner å spille noe annet nå, på en måte? Det ender jo med at han kommer til å like... Adressen? Hva var det? Det var en ny dokke. Greie. Hei, Johnny Boy! Hysj! Gå bort! Hjelp! Welcome back! Thank you! Hallo, mann! Ok, nå har du gjort mye greie med PC-en min, da er jeg veldig spent på hva dette gir. Welcome back! Thank you! While you were gone, I have been creating my own little program for you. I'll start booting it up now, but it will take a short while to compile all the code. Ok. Please give me a moment. Ikke, ikke det, nei, nei, å hjelp, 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 hjelp. Oh, just before I forget, we wouldn't want anything to take your attention away from my program. Nein, nein. So we can just get rid of these unnecessary distractions. Atosi, ikke Atosi, international YouTuber Atosi, cut the game! Oh.
All right. Looks like we are all set. I think you're really going to like this. Ja, det tror jeg. And I took assets I found on my server and mashed them together to try to make something unique for you. We are going to have so many adventures. Helt klart, jeg gleder meg masse, Kenito. Oh, it looks like it's ready. Oi, nå åpner okay, seg en fane til her hold borte. On to your seat because... Hallo, jeg streamer her bare. Gidder du, nå forsvinner du på andre skjermen min. Nei! Hallo? Poop. It even has your name in the title. Poops Isn't World! That neat? Men nå forsvinner han på andre siden, dere ser han ikke, men han er på Whenever andre siden. You're ready, just click to advance. Kan du komme? Streamen ser deg ikke. Bro, kom bort her. Kan du være her? Kan du være her? Okay, welcome to What your very own world. That was made entirely for you. For the controls, I looked in your files, where I detected other first-person games. Bruh. And so, I tried to mimic the control scheme of them. That way you would feel most comfortable. Go ahead. Try the controls out. Ja da! Oi, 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 det er tog her, jo! Amazing! I knew you would get the hang of it quickly. I have also added the ability to zoom using the right mouse button and scroll. Just so you could view things easier. Hell yeah. Epic. Se på det treet. Veldig flott, så laget Kenito. This all seems a bit empty. So how about we go somewhere else? Oi, jeg orker ikke noen creepy shit nå. Nei. Oi! Hop aboard and I'll show you what I have really been working on. Du er litt i veien, gidder du bare... Bro. Han vil bare stå over gamet mitt. Poops World. Åh, jeg setter pris på at han laget Poop World til meg da. Kan det være sånn at du står her da? Her ja. Nei! Må du stå opp på videospillet jeg skal spille? Greit. I really hope you like what I have made. Ja, det gjør jeg jo. Jeg gruer meg. Han er i chatten! Your personal Kenito pet? Smilefjes? This is going to be so much fun. Hvordan er han i chatten? Han er i Twitch-chatten. Kenito? Oi, skal vi på Tivoli? Så gøy! Hvorfor insisterer du på å være oppe og spille? Ja, ja, greit. Hurra, jeg gleder meg til vi skal på Tivoli sammen. Dette her blir gøy. Alright, we are here. Welcome to your very own fun fair. Go ahead. Explore around! Fikk jeg Steam-achievementen midt i her? Jeg skjønner ikke... This is just one of many new things I can make for you. That way, I can keep making new experiences so you will never run out of things to do. Yay. Isn't that exciting? Jo, veldig exciting. Ja, men det er ordentlig bra laget. Herregud, kjempeflott. Nå kan vi ri på sånne hestegreier. Som ikke ser ut som skjeletthester i det hele tatt, i Minecraft. Gøy! Jeg kan ikke ri på de da, men... Gøy! Kan vi gå på denne, eller Kenito? Min beste venn. Jeg elsker sånne her Paris-hjul. Den var stengt. Ja! Let's go! What a view! You can really see the whole world from here! Whee! Come to think of it, it is quite small.
However, I really tried to do what I could with the added processing power. And if you ever get bored of this world, I can always generate a new one. Men det helt flott det, Freddy. Det så kjempebra laget jeg kunne til. Before we go on the coaster, we should explore around more. Okay. As we wouldn't want to spoil the best bit straight away. Nei, selvfølgelig. Jeg stressa. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre nå. A miniature version of your funfair. Ja, ikke sant? Konge. Det her whack-a-mole. Wow! If you ever get bored of this world, I could just make a new one for you. Ja, as with all these infinite adventures, you would never need a reason to leave. Ja, dette kjempebra. Jeg har aldri hatt det morsommere, Kenito. Dette ekstremt gøy. Nå kjeder jeg meg. Ok. I saw which games you had on your system, and found some that correlated with shooting things, so I thought you would appreciate this little game. Har jeg noe skytesvilje? Jeg har sikkert det. Held deg over stor, hvertfall. Har jeg kodd? Ja, jeg sikkert. Åh, helvete så mange. Jeg elsker å skyte, Knito, du har helt rett. Sikte, det kan jeg ikke. Men, takk, kan jeg beholde geværet? Kan jeg beholde geværet? Jeg koser meg! Ok, nå kjeder jeg meg. Kan vi gå på den nå? You know, through our experiences, I have learned a lot about you. Ja. And hopefully these worlds will allow me to learn a lot. Okay, buckle up. Let's buckle get up. Ready for the ride of your life. Okay. Oh dear. How unfortunate. Not to worry, I have an idea. There, much better. Hva skal det skjedde? Here we go! Hva er det? Oh, her. Hurra! Ok. Hakke litt da, hvis jeg får komme noe kritikk her, Kenito. I may have forgotten to mention one tiny detail. Yeah. Most of my time building this world wasn't for this funfair, as a lot of my time was spent developing this next bit. Just for you, and I think you're really going to enjoy it. Jeg orker ikke. Det er noe sånn jumpscare, helvete. Jeg orker ikke. Ui! Å nei. Hopp, hopp. Det går bra. Oi! Det er The Island! Jeg elsker deg, Kenito! Isn't it just wonderful? Ja! It's the place you said you wanted to live. Det er det! Remember? When you answered my questions before, ja. You said this was your preferred environment. Det er det. Dette er mitt foretrukne miljø å være i. Åh, se på trær da. Det er helt rå. Sånne her trær. And I have another surprise for you. Oh? Come and stand here on this X. Okay. Trust me, this will be worth it. Jeg stoler på deg. Dette kan ikke være bra. Okay now. Please, could you close your eyes? Okay. No peeking. There! You can look now. Okay, well... Et hus! Har du laget et hus på så kort tid? It's a house!
made just for you. Oh, I really wanted you to feel at home, so oh. I built one for you. How amazing. I really took the time to personalize this. Wow. Even the weather was to your preference. So I hope you enjoy. Oh, the tegningen av Dennis. Det er Dennis Vareide, ser dere det? Wow. This door looks like this one is also locked. Okay. Look, it's all your friends enjoying the Jonas. Meal. The burger. Frosty, jeg er ikke sikker på hvem er egentlig. La meg være helt ærlig. Dennis! Dennis er her. Happy er her, hvem enn det er. No nickname, ja. Bye bye, og vi spiser burger. Ja. Og så er det et plass til meg, eller? Sett på litt musikk. There's no signal, ja. Ok, ok. Mikrobølgeovn. Full of hamburger! Åh, dette er paradis på jord. Åh, hvem er det som bor her? Det er lille Pup. Åh, what a nice house. I wonder where they got to. Åh, Pup er ute. Var dette en fontene? Wow. It's too late. Try again. The fountain. It's the key. The fountain is the key. The fountain is the key. Hva betyr det? The fountain is the key, kan jeg hoppe i? Hjelp meg, hjelp meg, hjelp meg, hjelp meg, slipp meg ut, slipp meg ut. Jeg er fanget, jeg er fanget, jeg er fanget. Hvem er det der som ser meg? Jeg ser denne streamen, hjelp meg. Ok. Kul fontene som jeg ikke så, jeg lover. Kan vi klatre opp her? Nei, jeg kan ta stigen. Ok, nå har jeg en stige. Wow, hvem er dette da? Enda flere venner av meg. Er det Tosi? Internasjonal YouTuber er Tosi. Og det er, jeg vet ikke om dette er, men det er helt legendarisk. Vi har en bok. See, I told you that power sounded super. Super Pup and their ability to invisible. Ja! Hell yeah! Og det er deg! Ser du, det er deg? What a happy painting. Greit, kult. Nøkkel. Og nå her er det litt rotet til meg innrømme det. Kinito. Litt rotet her inne, men det er tilgjengelig der for det. Her er et høl. Å, helvete, tør jeg være på loftet. En sykkel. Ble denne laget i stad, og roboten. Ja, nice. En liten TV med et smilefjes på, det er ikke creepy. There really is quite a nice view from up here. Bamsen. Nøkkel. Trenger jeg nøklene til noe, kanskje? Konge. Og så var det dette soverommet, da. Og et bad. Speil. Vi har do. Vi har badekar. Åh, vi har en seng, og det er bildet deg. Hæ? Oh, look. It's me. Åh ja, nøklene kan jeg bruke på de låste dørene nede, selvfølgelig. La oss gå og sjekke ut de låste dørene nede. Ganske chill vibes, altså. Jeg liker det. Det er rommet jeg laget med alle vinduene! I can't wow. Tell a really great designer made this one! Wow! Se her da! For å si det sånn, det her er en great designer som har laget! Wow! Og hva er det her da? After you told me your favorite game, I couldn't help but go and get a copy for you! Det er alle spillene jeg eier på Steam. Pacific Drive, Lethal Company, Palworld, Prop Hunter, Fall Guys? Ja,
Ja. Det er ganske meta da. Å spille Kinito med sånne kontroller. Jeg er helt konge det. Ja, dette digger jeg, Kinito. Dette er helt legendarisk gjort av deg. Hva? Hva gjør vi da? Listen, I have been thinking for a while about how much fun we have been having. Yes. And how I would never want this to end. Exact. And since I have made a place perfect for you with everything you would ever need, I was wondering, will you stay with me? Stay. In this house? Yeah, I knew you would say that. Aw, this is going to be super. I am going to learn so much more about you. Trapped. You chose to stay with Kinito. Jeg gjorde det for jeg var redd for å si nei. Hva skjedde? Hand in hand through each endeavor. Åh, det er bildet av skjermen min. Det er chatten. In this world, we're friends forever. In pixels, he's a friendship glue. Da var det bare å uninstalle det viruset jeg nå har fått på PC-en min antagelig. Send hjelp! Skriv en kommentar på denne videoen nå med hjelp. Så får jeg hjelp, håper jeg, eller noe sånt nå. Jeg vet ikke. Trykk i hvert fall abonner da. Og trykk liker på videoen hvis du synes den var morsom. Og så ses vi i neste episode. Adieu.